Yeah.
Helst vil jeg ligge der, men nei, det er bare... Jesus er så... Slutt da. Be for meg at jeg kan stå og gjøre dette her på en fornuftig måte til Guds ære. Det liksom ikke... Og jeg mener ikke, jeg kan ikke fordra det når jeg begynner å le, fordi at det er bare så... Men jeg... Ja. Ok. Hvor var jeg? Takk. Jesus var salva med gledens olje. Ja, det gjør det. Så jeg tenker det at den type salvelse er helt greit. Absolutt. Men vi skal jo få sagt noe da. Vi kan jo ikke bare le. Det går ikke. Men skal vi se. Jo! Altså. Nei. For meg er det så at når den hellige ånd gjør sånn, så er det noe sånn at man får lyst til å protestere, men det er han som er sjefen. Og man tenker liksom, jeg tør aldri å nekte han noen ting. Han må jo få lov å gjøre som han vil. Takk, Jesus. Skal du ha lyd på meg, det verste jeg har hørt. Oi, oi, oi. Ja. Takk, Jesus. Takk, Herre. Skjønner jeg at Jesus han er veldig god på sånne bakholdsangrep? Og jeg ante fred og ingen fare. Der jeg satt på kjøkkenet og slappet av. Og så bare kom Jesus. Og da har vi liksom ikke så mye valg. Og så tenker jeg, ja. Ja, da må han bare få lov å gjøre det han vil. Bare kom du, venner. På formiddagsmøte i dag, så sa jeg at det var noen som har et kunnskapsord. Og så var det ingen som kom. Så sa jeg en gang til, for jeg visste det, at det er et kunnskapsord. Så reiste denne jenta seg opp. Gikk stødig fra bakerst og fram og satte seg foran korset. Med blikket festet på korset. Der har du kunnskapsordet ditt. Hun står ved korset igjen. Hun har sittet ved korset nesten hele dag. Her har vi mulighet til å sitte ved korset og ha blikket festet på korset. Hva mer trenger du? Hva mer trenger du?
enn å se et rent hjerte innenfor korset. Dette er noe av det vakreste jeg har sett noensinne på mine møter. En jente som vet hvor hun skal gå. Hun går til korset og peker på korset. Takk, Jesus. Der har du kunnskapsordet ditt. Noe mer kraftig enn det kan du ikke få. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Det har vært et par veldig sterke dager hittil, og det har vært helt enormt å bare se hva Jesus gjør med dere. Å få lov å stå og se på at Jesus berører menneskeliv er noe av det vakreste som finnes. Og det viktigste som finnes. Det er ikke noe annet. Men det har noe med at Gunnhild har sagt det hele dag. Si det høyt. Det er plass til mer. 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 Han skal fylle hele tempelet med sin herlighet. Du har plass til mer. Hvor mye plass har du ryddet for at Jesus skal få lov for plassen som han har kjøpt? Og det er noe med dette her med at vi må innse at vi står bare på bredden, på bare med tærne uti, på det han ønsker å føre oss inn i. Og det er mer. Det er mer. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Så ikke vent til etter preka. Ikke vent til etter, altså, ikke bare kast deg på det Jesus har. Du har allerede fått det du trenger. En jente som peker på korset. Det er alt du trenger. Alt annet kommer i tillegg. Og ja, jeg skal preke, og jeg kjenner at etter hvert du skjønner jeg går meg til, jeg pleier å gjøre det. Men allikevel så er det sånn. Jesu kraft og Jesu salvelse er så enorm og så sterk over dette stedet. Anne-Renne fortalte her første dagen som jeg kom, hvor jeg så hvordan Herren sto over dette stedet. Og han står fortsatt over dette, og har satt sine føtter her og sier, dette er stedet jeg velger å åpenbare meg for mitt folk. Ballangen, hvor er det? Midt i Guds hjerte. Jeg snakker med folk rundt overalt, og de er liksom sånn, er det sånn der, Ballangen? Hvor er det? Jeg har hørt om Ballangen. Men hvor er det? Det er noe med at Gud skaper en nysgjerrighet og en trang. Og det var jeg som sa det, at hvorfor står det ikke i alle avisene? Hvorfor står det ikke i Dagsavisen? Hvorfor står det ikke i alt sammen? Alt det som skjer i Ballangen? Nei, det er fordi at vi sier at det som skjer i Ballangen, det er hellig. Og det er rent. Du kan få lov å vitne om det. Men du får ikke lov å ta bilder av det. Vi filmer ikke ettermøte. Ingenting. Det er ikke noe sånt nå. For dette er et hellig sted hvor du skal få et møte med den levende Gud. Og det er privat mellom deg og han. Så derfor, så du går ikke ut herifra og sier at nei, vet du, nå ser han Bjørn, han ble mett så mektig, du skulle sitte hvordan han drev og hyle og skrek. Altså, du går ikke og gjør det. Det skjønner du. For dette er hellig. Og den dagen Gud velger å åpenbare hva som skjer her, og ting skal på en måte kanskje, altså om det skal utbres noe mer, så er det hans plan og hans velge og hans timing. Det er Gud som drar mennesker hit. Når Johannes sto og ropte ute i ørkenen, hvem var det som dro mennesker ut dit? Han sa jo ikke noe pent til dem engang. Han kjefta på dem. Og han stinka. Han hadde ikke greid hår engang. Han hadde
ikke på seg fin dress eller noe som helst, men den hellige ånd sendte mennesker ut i ørkenen for å høre Guds ord. Og sånn sender Gud mennesker hit. Og han kommer til å fortsette å sende mennesker hit. Som tørster. Som lengter. Etter noe mer enn et tørr brødskive. Vi skal ha fersk manna. Fersk. Hellige ånd. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Andre Mosebok. Vi skal i kapittel 13 og 14. I Jesu navn. Starter i vers 17. Du kjenner historien før det, regner jeg med. Nei, vers 18. Orker ikke å høre med han farao nå. Takk, Jesus. Men Gud førte folket omveien gjennom ørkenen mot Rødehavet. Så dro Israels barn fullt rustet ut av landet Egypt. Og Moses tok Josefs ben med seg, for Josef hadde tatt en ed av Israels barn og sagt, Gud skal visselig se til dere, og da skal dere føre mine ben med dere opp der herfra. Så brøt de opp fra Sukkot og slo leir i Etam ved grensen av ørkenen. Og Herren gikk foran dem om dagen i en skystøtte for å lede dem på veien, og om natten i en ildstøtte for å lyse for dem. Slik kunne de dra fram både dag og natt. Skystøtten vek ikke fra folket om dagen, og heller ikke ildstøtten om natten. Guds ledelse, Guds nærvær, kunne alle se. De kunne se denne skystøtten. Dette i den gamle pakt. Den her sky... Jeg må bare få det riktig. Skystøtten, ja. Takk. Og en ildstøtte. Guds nærvære i det mørkeste mørket var ild. For å lede. Moses førte folket ut, men det var Gud som lyste opp veien med sin ild, sin fakkel. Og så skal vi gå videre. Vi kjenner historien om hvordan ting skjedde. Vi kan gå til vers 19 i kapittel 14. Guds engel som gikk foran Israels leir flyttet seg og gikk etter dem. Skystøtten som var foran dem flyttet seg og stilte seg bak dem. Slik kom den mellom egypternes leir og Israels leir. På den ene siden var den sky og mørke, og på den andre siden lyste den opp natten. Og den ene leiren kom ikke inn på den andre hele natten. Da rakte Moses sin hånd utover havet, og Herren drev havet bort med en sterk østavind som blåste hele natten. Han gjorde havet som, til tørt land, og vannet skiltes ad. Og Israels barn gikk midt gjennom havet på tørr grunn. Vannet sto som en mur på deres høyre og på deres venstre side. Da satte egypterne etter dem, alle faraos hester, hans vogner og hestefolk, og de fulgte dem til midt ute i havet. Men ved morgenvaktens tid så Herren fra ildstøtten og skystøtten ned på egypternes leir, og han skapte forvirring i egypternes leir. Han slo hjulene av vognene deres, så det ble tungt for dem å komme frem. Da sa egypterne, la oss flykte for Israel. Herren strider for dem imot egypterne.
Så kommer det. Da sa Herren til Moses. Rekk ut din hånd over havet, så skal vannet vende tilbake over egypterne, over deres vogner, deres hestfolk. Og så rakte Moses ut sin hånd over havet. Og da morgenen brøt fram, vendte vannet tilbake til sitt leie. Egypterne flyktet rett mot vannet, og Herren drev egypterne midt ut i havet. Og vannet vendte tilbake og skjulte vognene og hestfolket i hele faraos hær, som hadde fulgt etter dem ut i havet, og ikke én mann kom fra det med livet. Men Israels barn gikk midt igjennom havet på tørr grunn. Vannet sto som en mur på deres høyre og på deres venstre side. Slik frelste Herren denne dagen Israel av egypternes hånd, og Israel så egypterne ligge døde på havstranden. Da Israel så Guds mektige hånd som han viste mot egypterne, fikk folket ærefrykt for Herren. De trodde på Herren og på hans tjener Moses. Så skal vi til salmene. Salme 78. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg tar ifra vers 13. Salme 78. Han kløyde havet og lot dem gå igjennom det. Han lot vannet stå som en vold. Han ledet dem ved skyen om dagen og hele natten ved lysende ild. Han kløyde klippene i ørkenen og ga dem å drikke som av store vanndyp. Han lot bekker springe fram av klippen og vann flyte ned som strømmer. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vår Gud er i går og i dag den samme. Han har ikke forandret seg. Den samme Gud som var i stand til å kløve Rødehavet og gjøre det der, er den samme Gud som har flyttet inn på innsida. Mange ganger så kjenner jeg at jeg kan vakle litt i forhold til dette med alt er mulig for den som tror. Og så kan jeg kjenne på det at jeg undres når jeg ikke ser det som jeg ønsker. Men så blir jeg minnet på den Gud som kløvde Rødehavet. Skulle noe være umulig for ham? Skulle noen ting være umulig for Gud? Noe som helst. Hvilken, altså hvor stor Gud har jeg? Hvor stor Gud har du? Det er den samme Gud. Den samme krafta. Det var Hellige Ånd som blåste hele natta og delte. Altså denne krafta som jeg snakker om, denne Hellige Ånd, det var denne krafta som bare løste opp og satte alt som en vold og holdt alt. Dette her er massive krefter. Dette er ikke bare litt sånn kiling på ryggen. Dette her er krefter som gjorde, og ikke bare kløvde den havet, men det står at de gikk over på tørt land. Det var ikke liksom litt, å nei, å ja, var liksom, ja, en måsadott, å, nå skal vi se, skal vi bare gå liksom rundt den her, å, en vanndam. Det var tørt. Og det står faktisk et sted, det står at det var så tørt som i en ørken. Så tørt var det. Det betyr at det var ikke bare i overflata, men det var langt ned under der hvor de ikke kunne se. Så tørt var det. Hvor tørt er det i en ørken? Det er langt til vann der. Jesus han tok ikke bare altså Hellig Ånd da, eller Gud, Fader, Sønn, Hellig Ånd, alle sammen. Hele guddommen gjorde ikke bare å skille vannet.
Han gjorde også det som ikke var synlig. Han gjorde det sånn at de gikk gjennom som I en ørken. Altså det var så tørt hele veien ned. Jeg har ingen anelse hvor langt ned det må, på en måte. Men det, han delte det helt langt ned under bakken. Han. Gud gjør det skikkelig. Han gjør det skikkelig. Han gjør det grundig. Han gjør det helt. Han gjør ikke noe sånn halvveis og delvis. Det ikke sånn. Og den Gud han vi ber til. Han skaperen av alle ting. Selvfølgelig kan han lage nye kroppsdeler. Hvorfor skal han flikke på det gamle og kan bare gjøre noe nytt? Hvis han vil det. Han kan bytte ut ting, han kan fornye ting. Altså han kan alt. Han kan absolutt allting. Den Gud som delte Rødehavet bor I oss. Jeg har ikke noe, jeg kan ikke noe, jeg har ikke noe for meg og ditt noe. Da har du hørt sånn løgn. Du har hele himmelen som står bak deg. Totalt. Denne kraften bor I oss. Jeg liker å se for meg Moses. Jeg har jo liksom på en måte litt, jeg har lov å ha litt sånn evangelisttillegg, har jeg ikke det? Jeg liker å male litt, da. Jeg ser for meg hvordan Moses står der på stranda. Alt umulig. Ingenting mulig. Han fanget imellom fortid og framtid. Han helt, og han har en sinna, hissig gjeng med folk som både slitne og trøtte og lei og vil egentlig bare tilbake til det gamle livet. Han har disse menneskene sinna på ham, og de som kommer bak sinna på ham. Det liksom ikke noe, det ikke noe halleluja-rop av noe som slag. Alt bare liksom, Moses! Hvordan det å stå som leder da? Har du ført oss hit for å dø? De var ikke så glad I lederen sin da. Men Moses, han visste hvor han skulle henvende seg. Han henvendte seg til Gud. Til den Gud som han hadde møtt I ilden I tornebusken. Den Gud som stod bak han hele veien og førte. Den Gud som hadde både skystøtten og ildstøtten. Han visste hvem han henvendte seg til. Så han løftet antageligvis hodet opp og sa, hjelp. Kanskje et litt annet ord. Men bånd og grunn, basic, hjelp. Jeg tror ikke han suttret og klaget. Jeg tror ikke han var blant de liksom som var sånn der, sånn har du ført meg hit da, hvorfor, hvor Gud. Jeg tror han bare henvendte seg og sa bare, hjelp. Og jeg vet ikke hvordan, jeg klarer ikke å tenke meg, men man kan på en måte, hvis man flink til å snurre film I hodet, hvordan det må være når du får instrukser fra Gud, om at du skal ta staven som du har I hånden. En pinne. Han har sett at Gud har gjort ting med den før. Men han kan ikke stole på gamle erfaringer. Han kan ikke det. Her står han ut for en ny situasjon. Han står med beina på bredden. Han har ikke sjans til å få... Nå skal han finne en plass til disse herlige folka som kommer her. Skvis dere sammen. Det ledig. Ja, alle trenger ikke å snuse som dere aldri har sett folk før. Det vær litt høflig. Man må kunne snike seg inn på bakerste benk her. Dere må lære dere at det kommer folk inn, skjønner du? Det vanlig, da. Ok, du her? Han står med staven sin I handa, og Gud sier, rekk ut staven. Han kan ikke lene seg på noe av det han har gjort, som sagt. Han kan ikke det. Og I det han gjør det, så tror jeg det at det var ikke bare sånn stille sildring. Jeg tror det var et mektig stormvær. Jeg tror det var noe som kunne både høres og ses. Jeg vet ikke hvordan det så ut. Jeg har ingen anelse hvordan det ser ut når man deler et hav, men jeg tror det boblet godt. Jeg tror det bråket godt. Jeg tror det bruset godt. Når Gud gjør ting, jeg tror det var liksom... Jeg vet ikke på en måte hvordan han stod. Man stod og så utover havet. Eller om han stod liksom ut mot havet. Nei, måtte bare. Og så... Ja, det bare kom. Det fikk du helt gratis. Og så...
Eller om han stod med ryggen til og bare hørte bare, åh, hva skjer nå? Altså, det å se Guds underverk, og se og stå der, og jeg tenker, det fryktinngytende. Men jeg fikk lov å stå på kanten av Guds mirakel, for å få se Guds herlighet, åpenbart, så massivt. Det var noe, altså når alt var stengt, så plutselig så åpner Gud en dimensjon, som sånn at, oi, velkommen ut i ørkenen. Jeg sa jo det at det var som en ørken, det var så tørt som en ørken. Og jeg vet ikke hvor mange ganger du føler at du, åh, ørkenvandring, åh, det er så tørt, og alt er så fælt, og sånn, åh, vet du, og så jeg kanskje litt sånn hellig, og da, åh, jeg i en ørken, akkurat nå. Ja. Vært der, gjort det, kjøpt t-skjorta, kapsen, alt sammen. Men du skjønner det at når du går gjennom en ørken, så er det lurt å løfte blikket, kanskje, hvis du ser etter høyre og venstre, så ser du en vegg. At Gud i ferd med å føre deg gjennom. Hvis du bare ser på ørkenen, så ser du ikke Guds mirakel. Og ser du ikke at han i ferd med å føre deg gjennom på tørt land, over til den andre siden. Moses sto der på kanten av noe som ikke hadde skjedd før. Noe som aldri hadde vært gjort før. Noe som de ikke kunne finne i de hellige skriftene. Kunne ikke finne det i en eneste bokrull. Ikke noe sted. Hvordan er det mulig? Nei, det har jeg aldri hørt om før, så det er vi ikke. Er det Gud da? Ja. Hva er det? Så han sto der på kanten, og så fikk han lov å se Guds mirakel. Han fikk lov å se Guds herlighet. Han fikk lov å se hvordan miraklens Gud førte hele folket gjennom. Og da kan man tenke, nå er jeg gjennom. Halleluja, jeg og meg og mitt, og alt er flott. Men han fikk ny ordre. Snu deg, rekk han meg ut, og så lokket alt seg. Så er det noen da, vi må jo ta dem da, det er mange bra har hørt det, men det er jo noen som da sier at det var egentlig, det var liksom bare noen få centimeter vann da. Så derfor så gikk de tørrskodet sånn over da. Ikke vet jeg helt hvordan de får til det heller, men de mente det at det var det. Sånn? Ok, eller om det var en halvmeter, det er jo ikke så halvgjert det heller. Men det stemmer jo ikke med skriften da. Tenker, ja, på det stedet så var det et spesielt kryssningspunkt. Og hvis man ser da på undra, så ser man at der var det en sånn, vi forsøker å finne unnskyldninger, vet du, sant? Det er jo klart det at akkurat der så var det akkurat på grunn av understrømninger, så hadde det dannet seg en vold akkurat der, sånn at de kunne gå og, altså folk lager så mye rare greier, i stedet for å ville ha sannheten, sant? Så, i hvert fall, som det var, så var det altså ikke 6 centimeter vann, og ikke en halv meter heller. For da er jo miraklet enda større. Hvordan klarte Gud å drukne en hel hær i 6 centimeter vann? Det er umulig. Hele Egyptens hær, med hester og vogner og alt, i 6 centimeter vann. Da skal du holde dem under da. Da skal du sette deg på dem og lytte til. Ja, uansett hvordan du ser på det, så er det et mirakel. Uansett. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Så må vi... Bare... Unnskyld meg, jeg skulle hatt buksesaler. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg har bodd i Salme 84 en stund. Thank you.
trekke ut ett vers og se om jeg greier å holde meg unna de andre. Det vet jeg ikke om jeg klarer. Men jeg skal prøve. Å, Jesus. Vers 11. For en dag i dine forgårder bedre enn ellers tusen. Så står det, jeg vil heller stå ved dørterskelen i min Guds hus enn å bo i ugudelighetens telt. Ja, jeg må lese hele, altså. Jeg klarer ikke å la være. Kjære Jesus. Ha. Takk, Jesus. Vi tar fra vers 1. Jesu navn. Til sangmesteren etter Gidit. Jeg kjenner ikke han, men det gjør ikke noe. Av Koras barn, en salme. Og så står det. Hvor elskelige dine boliger Herre, herskarenes Gud. Min sjel lengter, ja, fortæres av lengsel etter Herrens forgårder. Mitt hjerte og mitt kjød roper med fryd til den levende Gud. Og så står det noen pipiper her, og så skal vi se. Salige er de, vers 5. Oi. Så bor i ditt hus. Nei, nå må dere slutte da. Hei. Salige er de som bor i ditt hus. De skal stadig love deg, Selah. Salig er det menneske som har sin styrke i deg. De som har sitt hjerte vendt til de jevne veier. Når de vandrer gjennom tåredalen, gjør de den til en kildevann, og tidlig regn dekker den med velsignelse. De går fram fra kraft til kraft. De trer fram for Gud på Sion. Herre herskarenes Gud, hør min bønn. Vend øret til Jakobs Gud, Selah. Gud, vårt skjold, se hit. Vend blikket til din salveres åsyn. For en dag i dine forgårder bedre enn ellers tusen. Jeg vil heller stå over dørterskelen i min Guds hus enn å bo i ugudelighetens telt. For Gud, Herren, sol og skjold. Herren gir nåde og ære. Han nekter ikke dem noe godt som vandrer i uskyld. Herre, herskarenes Gud, salig det menneske som setter sin lit til deg. Halleluja. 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 Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hva har det her med Røde Hav å gjøre? Å skue hans herlighet. Herre, la meg få se din herlighet. Herre, la meg få se dine under. La meg få se din kraft. La meg få se dine undergjerninger. La meg få se at du briljerer. At du bare manifesterer din herlighet. Sånn at vi alle blir bare slått av undring over din storhet og godhet. Sånn at vi får Guds frykt i hjertet. Sånn at vi forvandles innenfra og ut. Sånn at vi tilber. Det å stå på kanten til hans herlighet, på kanten og skue inn, det noe av det sterkeste og det vakreste av noe. Her sto Moses på det punktet der. Vi står i dag på dørterskelen til det Gud har tenkt å gjøre. Vi står i dag på dørterskelen til at vi skal få se Guds mirakler og tegn og under på en helt spesiell måte. Og hvis du kjenner etter, så vil du kjenne du står på dørstokken. Du vil kjenne det under beina dine at du står på dørstokken, og døra er på vidt gap. Og du får lov å bare skue inn, og så må du vente på beskjed. Halleluja. Amen. Kjenn deg, Jesus. Takk, Jesus. Åpenbaringsboken. Yes. Yes. Amen. Kapitel 4. Thank you.
Hvor lenge har du tenkt å stå på dørstokken? Hvor lenge har du bare tenkt å stå der? Han har sagt, kom til meg. Døra er åpen. Invitasjonen er gitt. Fra vers 1. Johannes. Deretter så jeg og se. En dør var åpnet i himmelen. Døra er åpen. Jesus åpna døra med Jordan da han ble døpt. Og den første røsten som jeg hadde hørt tale til meg, som en basun, sa. Kom opp her. Engelsk står det, come on higher. Come up on high. Kom opp her, og jeg vil vise deg det som skal skje etter dette. Og straks ble jeg rykket bort i anden og se en trone var satt i himmelen, og det satt en på tronen. Og han som satt der, kjære Jesus, om vi bare får se deg. Åh, var å se til som jaspisstein og sardestein. Og rundt tronen var det en regnbue som en smaragd å se til. Og rundt omkring tronen var det 24 troner. Og på tronene satt det 24 eldste kledd i hvite klær og med kroner av gull på sine hoder. Og fra tronen går det ut lyn og røster og tordendrønn. Og 7 ildfakler brenner foran tronen. Det er de 7 Guds ånder. Og foran tronen er det like som et glasshav. Litt krystall. Og midt for tronen og omkring den er det 4 livsvesener fulle av øyne foran og bak. Og så står det beskrivet i disse 4 livsvesene. Men det står at de sier, verdig er du, vers 11. Verdig er du, vår Herre og Gud, til å få lovprisningen og æren og makten. For du har skapt alle ting, og på grunn av din vilje ble de til, og ble de skapt. Og jeg så at han som satt på tronen hadde en bokrull i sin høyre hånd, kapittel 5. Det var skrevet både inni den og utenpå, og den var forseglet med 7 seil. Og jeg så en mektig engel som ropte med høy røst. Hvem er verdig til å åpne boken og bryte seilene på den? Og det var ingen i himmelen eller på jorden eller under jorden som kunne åpne boken eller se den. Og da gråt jeg sårt. Fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller se den. Men en av de eldste sier til meg, gråt ikke. Se, løven av Judas stamme, Davids rot, har seiret. Han kan åpne boken og de 7 seilene på den. Og jeg så og se, midt imellom tronen og de 4 livsvesener og de eldste stod det et lam. Liksom det som hadde vært slaktet. Og det hadde 7 horn og 7 øyne. Det er de 7 Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Og lammet kom bort til ham som satt på tronen og tok boken av hans høyre hånd. Og da det tok boken, falt det 4 livsvesener og de 24 eldste ned for lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåle full av røkelse. Det er de hellige bønner. Og det synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet, og med ditt blod kjøpte du oss til Gud av hver stamme og tunge og folk og ett. Og gjorde dem til et kongerike og til prester for vår Gud. De skal herske som konger på jorden. Og jeg så og jeg hørte røsten av mange engler omkring tronen, og de 4 livsvesener og de eldste. Tallet på dem var 10.000 ganger 10.000 og 1.000 ganger 1.000. Og de sa med høy røst, verdig er lammet som ble slaktet til å få makt og rikdom og visdom og styrke og ære og pris og velsignelser.
og hver skapning som I himlen og på jorden og under jorden og på havet og alt det som I dem, hørte jeg si. Han som sitter på tronen og lammet tilhører velsignelsen og æren og lovprisningen og makten I all evighet. Og de fire livsvesener sa, Amen. Og de eldste falt ned og tilbød. Mange av dere står på dørstokken. Nøler med å gå inn. Lurer på, det nå? Venter. Når skal jeg få tre fram for Guds trone? Som en hjort skriker etter rennende bekker. Slik skriker min sjel etter deg, min Gud. Når skal jeg få komme og tre fram for ditt åsyn? Jeg tror det at denne kvelden så vil invitasjonen være så klar til å se Guds undergjerninger. Om du villig til å la han få lov til å kalle deg. Og at du sier ja. Men jeg tror at hvis du villig til å gå over den dørstokken og villig til å gå igjennom, så det ingen vei tilbake. Du kan ikke ombestemme deg halvveis. Du kan ikke når du kommer igjennom på den andre siden, så kan du si nei, vet du at det, nei, det var her bare stusselig, her ikke noe. Nei, du kan ikke snu. Jeg kan garantere deg det ikke stusselig på den andre siden. Den Gud som beskrives her, den Guden som vi tilber, som vi ber til, som vi snakker med, som vi henvender oss til. Og hvis du ikke har et rett gudsbilde, så tror du at du en svak og pinglete Gud, som du kan putte I baklommet. Gud mener alvor. Blodig alvor. Det ikke noe alternativ til å gå hele veien, om man velger å gå hele veien. Du kan ikke gå tilbake. Du villig til å tjene ham som kløvde røde havet? Røde havet. Du villig til å gå så langt at selv om du blir presset helt til det ytterste av det ytterste, at du står på kanten og ikke har noe annet å gjøre enn å bare henvende deg til han. Du har mobben på den ene siden, du har havet på den andre siden. Du villig til å henvende deg kun til ham? For å se hans mirakel I livet. Vi må løfte blikket. Og vi må høre når han sier, kom opp hit. For han har åpnet den døra. Jesus åpnet døra en gang for alle, da han døde på korset og ropte ut deg fullbrakt. Da banet han en vei, forhenger revna fra øverst til nederst. Hvem som helst kan få lov til å komme inn på grunn av Jesu kors, på grunn av Jesu blod. Så kan hvem som helst få lov å komme, uansett på blodets grunn, på grunn av det han har gjort. Fordi lammet verdig. Lammet har åpnet bokrullen. Lammet har sagt, dette mitt blod. Jeg har gitt det. De får lov å ha adgang. Du har adgang på grunn av det Jesus har gjort. Så hvor lenge skal du stå der og titte inn gjennom dørkarmen? Hvor lenge skal du det? Du villig til å hoppe? Jeg vet at det mange som ikke tør, som ikke villige, det koster for mye. Men vet du at om du villig til å gå inn igjennom den døra som han har åpnet for deg, så skal du få se hans mirakler. Du skal få se at der det du trenger, for der det han som råder. Der det ikke du.
Der er det han. Der finnes ikke noe frykt, der finnes ikke noe som helst. Der finnes en dimensjon hvor du kommer inn i troens hvile, hvor det er hans dimensjoner, det er hans måte å være på. Der vil du høre englene, der vil du høre hva de synger, det vil si verdige landene. Vi tilber ikke engler, vi tilber ham. Og bare ham. Det står i skriften at du er et tempel for den hellige ånd. Og det er du enten du vil eller ikke. Når du har tatt imot Jesus, så har det skjedd en forandring. Du er en ny skapning i Kristus Jesus. Alt det gamle er borte. Alt har blitt nytt. Det er bare sånn, sånn er det. Og vi fant jo ut hva alt betyr. Alt. Så det betyr altså alt det gamle er borte. Hvor mye var alt? Er du helt sikker på det? Har du ikke med deg litt arvesynd og litt greier? Er du helt sikker? Takk. Har da alt blitt nytt? Ja. Tygg på den i 6 måneder, så tenker jeg, høy, kjære Jesus. Ja, hvor var vi? Jo. Du er et tempel for det hellige ånd. Hvor mye av dette tempelet har han fått lov til å flytte inn i? Hvor mye har Jesus fått lov til å fylle? Er han velkommen i alle rom? Har han fått muligheten til å rydde opp i alt og overta det som er hans eiendom? Han inviterer deg inn i en dimensjon der du får lov til å være det tempelet som han har tenkt. Hvor du kan bli fylt av han som fyller alt i alle. Sånn at du, når du kommer inn i den delen som på en måte hvor salvelsen skal flyte, hvor du skal få lov til å oppleve tegn, under og mirakler. Det betyr at du trenger å være fylt av ham som fyller alt i alle. Og invitasjonen er så åpen. Og jeg vet ikke hvorfor vi holder tilbake. Er det frykt? Er det stolthet? Er det... I så fall så må vi la Gud brenne det opp. Amen. På alteret. Vi må la Gud få lov til å føre oss til det punktet der vi er villige til å gå ifra en dimensjon til en annen, inn i hans herlighet. Og det er, da står det at vi blir lutret og renset i ild for å gå igjennom det. Men det er en sånn utrustning, og det er... Jeg er så lei av å se folk syke. Jeg er så lei av å se en haltende menighet. Jeg er så lei av å se at folk er bindet i avhengigheter og i all verdens greier. Jeg er så lei av å se at de kommer til menigheten, og de får masse kjærlighet, men de bruker kjempelang tid på å satt fri. Alle de som kom til Jesus opplevde å bli satt fri. Vi trenger og gå over til den andre siden, inn i denne nye, denne dimensjonen der Jesus og hans herlighet råder og regjerer i oss. Men da må du være villig til å hoppe. Du må være villig til å gå. Villig til ikke sitte på stolen og si, Jesus vet hvor jeg sitter hen. Ja, han vet hvor du sitter. Men han vil at du skal komme til ham. Alle de som kom til ham satte seg i bevegelse. Alle de som kom til ham. Og kanskje du står der og tenker, jeg vet ikke om jeg tør, jeg vet ikke om jeg tør en gang til. Og du står der på dørterskelen, men allikevel hjelper ikke. Han sier, kom.
Kom. Det er ingen annen måte. Det er du må komme til ham. Det er din del. Takk, Jesus. Jeg vil heller ha en dag i Herrens forgårder. Ja, hva er en forgård? Slå det opp. Det er mer verdt enn noe annet. Det er ikke noe annet. Og så tenker jeg, ja. Hva er veien dit? Benedikte pekte på det. Gjennom korset. Hva skjer på korset? Der dør du borti fra deg selv. Det er porten. Det er veien. Gjennom korset. Gjennom å dø borti fra ditt eget. Gjennom å gå igjennom. Gjennom å være villig til å gå selv om du er redd. Gjennom å være villig til å gjøre som Moses og bare løfte blikk og si, Gud, hjelp. Led meg gjennom. Led meg og vis meg, og så får du lov å se miraklet. Men det er kun gjennom kors. Kun gjennom kors. Jeg har vært i Lakselv, jeg var i Lakselv. Og når var det da? Ja, forrige uke. Ja. Takk, Jesus. Jeg ble sleit med å finne veien, for det var mørkt. Jeg har vært der en gang før, og vært litt sånn, Gud, hjelp, det regnet var mørkt, det var liksom ikke noe, og jeg tenkte, hva er dette her, hvor, og det er jo, ja, veldig mørkt. Så i det jeg kjører, så vet jeg sånn cirka, og i det jeg ser, så ser jeg det lysere mellom trærne. Det er et kors på veggen som er et rent lys. Hele korset lyste. Og det var liksom en sånn utrolig sterk, vet du hva? Det er korset som viser veien. Det er korset som viser veien. De sier vi skal ta korset ned fra veggen. Nei, sett lys på. La korset lyse og vise veien, hele veien. Det er den eneste veien hvor folk kan få lov å komme inn og gå ifra døden til livet. Eneste veien. Men det er en vandring vi går i også, sant? Du skal få lov til å krysse over til den andre siden. Du skal få lov å se Guds tegn under og mirakler. Du skal få lov til å høre denne stemmen som sier, kom opp hit, kom høyere. Du skal få lov til å stå der og skue inn i hans herlighet. Og du skal få lov til å komme. Som Moses etter hvert, ansikt til ansikt. Med den levende Gud. For det er han du vil ha. Men det er kun korsets vei. Og tro at Jesus døde på korset. Og at han tok med seg all synd og skam. At han døde, han gikk ned i dødsriket, han stod opp igjen, og han lever i dag. Og tro det og ta imot det, det er veien, det er den eneste veien, det er den eneste døra. Jesus sier, jeg er døra, og det er den eneste døra. Og det er den veien, der er du på vei rett inn i hans herlighet. Amen. Er du klar for å ta noen skritt? Jeg har noen tips, hvis du vil ha dem. Det ene er å stille seg framfor Jesus, selvfølgelig. Gjerne bevege seg ut av komfortzonen. Jeg ga et litt kraftig tips i går kveld til en som er her. Jeg sa det at når vi ber for deg, så ti still. Kanskje ikke så pent å si, men du skal ikke snakke i munnen på Gud. Du klarer ikke å drikke og snakke samtidig. Da er du god.
Du har kanskje blitt opplært til å stå og be samtidig som noen ber for deg. Det har kanskje fungert før, men her ser jeg at i det øyeblikket du får mennesker til å faktisk lytte til Jesus, i stedet for å be hele tiden. Mange ganger så har jeg sett at i det øyeblikket du får dem til å ti still og ta imot, i stedet for å hele tiden være på giversiden, bare ta imot, så møter Gud dem kraftig. Han hørte på meg, han fikk et sterkt møte med Gud i formiddag. Hør på meg. Det er et godt råd, erfaringsmessig. Slutt å be i munn på Gud. La han få lov å bare betjene deg, og betjene deg, og betjene deg, så står du bare innenfor hans trone. Når du står innenfor Guds trone, jeg håper ikke du står og skrabler høle hud på ham der. Innenfor hans trone. Er du klar? Yes. Amen. Amen. Jesus kommer til å døpe inn hellige ånd og ild i kveld. Er du klar? Han kommer til å helbrede i kveld. Han kommer til å sette mennesker i total frihet i kveld. Den som vil, han kommer. Den som vil, han kommer. Han kommer til å forløse mennesker i dag hvis de er villige til å komme til Jesus og ikke til meg, ikke til predikanten. Men du må komme. Denne kvelden går invitasjon så totalt ut. Kom her, kom høyre. Kom inn i min herlighet. Inn i min herlighet. Gjør som Benedikte sitter nede ved korset. Innenfor korset. Og la korsets kraft forløse deg. I Jesu navn. Ikke være en tilskuer. Jesus, kom hellige Jesus, kom hellige Jesus og bare forløs din herlighet. Kom himmelske far, takk Herre at du har vist din godhet på oss i det du ga oss, din levende hellige sønn til soning. Takk Jesus at du valgte å reise opp til Faderen for at løftet om Hellig Ånd skulle få forløses utover hele jorda. Skjønner de rømmer i Jesus, og da merker jeg at jeg gjør. Smitsa og smak. Og kjenn. Se, jeg gjør noe nytt. Kjenner dere det ikke? La skaperen gjøre noe nytt i livet ditt. Jesu nå. Jesuna. Shonara sokwa namara sekwa. Vi har åpnet opp foran her. Vi kommer til å bare flytte litt på noen stoler og sånn, så det blir litt plass hvis du ønsker å kne eller hvis du ønsker å stå. Bare sånn rent praktisk. Takk, Jesus.